slow drive. Nej, kanske gatt. Får vi balansera. Mm. Det er som du egentlig ikke forventer deg fra han. På en sånn gavekno. Depoene damper han veldig, så man må finne en balanse på det der, at det ikke er for mye og ikke for lite. Og jeg fikk en sånn supergodis på første gjenstand, nå kjenner jeg at han går litt hardere. Mm. Men det er bra. Mer impulsivt, man hadde ikke høyere tempo. Lurt at han har gått ned i der. Kanskje vi skal få en del skryt på depoen egentlig, så jeg kan føle at han bruker tid på noe han... Ja da! Så bra! Kan du få litt skryt? Ja, på depoene? Ja. At jeg kan føle at han egentlig, så vi eier med at jeg skal videre, men jeg vil gjerne ha med meg det her også. Jeg vet ikke. Hva tror du? For det er som du sier, han er litt sånn... Men han går jo... Knallbra. Synes han går knallbra, liksom. Ja. Så... Jeg kan ikke det, jeg bare spør, ja, altså. Det er ikke ofte han tar fokuset vekk fra det han skal videre, på en måte. Men etter den gode biten der, når du stod og smerket på han, skrøt han, så plutselig dro han blikket til siden. Nei, men jeg får holdt han igjen. Ja, ok, jeg så ikke. Jeg vil at han skal spise tygge helt opp, han prøver å gå før han har tygget opp. Sorry, det var meg som ikke, det fikk ikke jeg med meg. Jeg bare så at han prøver ikke å dra. Nei, jeg bare holdt han igjen. Det er vanskelig. Mye hård i det her. Mm.
veldig tyggete fra maten noen ganger. Her er det vanskelig, vet du. Vi skal ikke kjøre i hodet også. Så jeg på hjemstaden i dag. Ja, han jobber bra. Litt daff eller trøtt eller et eller annet. Ja, det er det, men nesa går. Jeg hører han skikkelig er, gjør det han kan. Eller sånn. Mat han i går, du. Han skulle ikke gitt han mat. Veldig bra for å gjøre. Sånn er det. Ja, der var han. Han er. Der var han. Der var han.
kjempevarmt. Jeg er så sliten. Helt rød spang på øya. Jeg er så helt rød spang på øya. Ja. Så flink ut altså. Siste. Han er helt kaputt. Blodårene står på sprengen her. Ja, kom!